En natt så svart med stjerners lys, et hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som er trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Drømmehagen. Hinkel, pinkel, hinkel, honk. Nå skal vi bli med. Ninkinonk. Å nei, det er ninkinonken. Bli med, ninkinonken. Hvem bor her? En. To. Tre. Fire. Fem. En, to, tre, fire, fem, seks. Seks små kongler, pent på rad. Hvor ble alle de andre av? En er oppe i blomsterpotten. En, to, står oppå steinene. Og en gjemmer seg under knappen. En, to,
tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Ti små kongler pent på rad. Alle sammen, nå skal de dra. Hvem er det? Hopsi-deisi. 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 Hopsi-deisi, her er jeg. Bare jeg er Hopsi 1. Bare jeg er deisi og hipsi-hopsi-deisi nå. Hallo, Hopsi-deisi. Hva gjør du for noe i dag? Deisi-bø! Synger du en nydelig sang? Hopsi-deisi! Deisi-bø! For en nydelig sang. Deisi-bø! Hopsi-deisi! Hopsi-deisi! Deisi-deisi-deisi-bø! Hopsi-deisi-bø! Hvem kommer nå? Makka pakka. Akka, vakka, makka, pakka, tø. Makka, pakka, appa, jakka, ikka, akka, å. Hum, dum, aga, pang, ing, ang, å. Makka, pakka, akka, vakka, makka, pakka, mø. Makka, pakka. Hallo, makka, pakka. Skal du en tur ut i hagen? Og se etter noe å vaske? Makka, pakka.
Se på det, Makapaka. Steiner. Makapaka. På tide at Makapaka vasker steinene. Makapaka! Makapang! Makapaka, vær forsiktig med den lille steinen. Makapaka, hvor er svampen din? For en rar lyd, Hopsi-Daisy. Makapaka! Hvor er svampen din, Makapaka? Makapaka! Ta det rolig. Den kan ikke være langt vekk. La oss lete etter den. Makapaka! For en rar lyd, Hopsi-Daisy. For en rar lyd, kongler. Hopsi-Daisy, hva har skjedd med roperten din? Daisy-Bø! Åh! Åh! Daisy-Bø! Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy! Åh! Hopsi-Daisy! Se, Hopsi-Daisy, hva er det? Hopsi-Daisy! Daisy-Bø!
Vet du hva det er, Hopsi-Daisy? Hopsi-Daisy? Åh! Hopsi-Daisy! Åh! Er du sikker? Se på det. Et bilde av Makapaka med svampen sin. Åh! Hopsi-Daisy! Åh! Hopsi-Daisy! Åh, det er ikke bra! Det stemmer, Hopsi-Daisy. Det er Makapakas svamp. Jeg tror at Makapaka leter etter den. Hopsi-Daisy! Makapaka leter fortsatt etter svampen sin. Makapaka! Makapaka har mistet svampen sin. Makapaka! Hopsi-Daisy! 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 Daisy bra! Hopsi-Daisy! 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 Makapaka! Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy! Makapaka? Hopsi-Daisy! Se hva Hopsi-Daisy har funnet. Åh, Daisy bra! Det er Makapaka svamp. Makapaka! Åh, Makapaka! Det er svampen din, Makapaka. Makapaka! Makapaka elsker svampen sin. Tusen takk, Hopsi-Daisy. Hopsi-Daisy. Makapaka! Makapaka! Dum-dum! Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy! Makapaka! På tide at Makapaka vasker Hopsi-Daisys ansikt. Makapaka! Makapaka!
Maka Paka elsker svampen sin. Og Maka Paka elsker Hopsi Daisy. Er ikke det fint? Titeiene har sunget sangen sin. Hæsebø! Hæsebø! Hopsi-deisi! Hopsi-deisi! Deisi-bø! Hopsi-deisi! En historie? Det var en gang i drømmehagen. Maka Paka hadde det veldig travelt. Ops! Hopsi Daisy sang en nydelig sang da noe hendte. Pop! Hvor er Maka Pakas svamp? Maka Pakas svamp satt fast inne i Hopsi Daisys ropert. Hvordan havnet den der, Hopsi Daisy? Maka Paka og Hopsi Daisy er bestevenner. Sove nå, Hopsi Daisy. Sove nå, tomlingene. Sove nå, kongler. Sove nå, Maka Paka. Maka Paka.
Sove nå, ha-hoene. Sove nå, ninki-nonk. Og sove nå, plinki-plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkelpinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkelpinkel. Vi må si ha det nå.